kjente St. Olavs Grammar School I City of London ble for 3 år siden omdannet til brannstasjon. I midten av juni fikk stasjonen besøk av hans kongelige høyhet Kronprins Olav. Besøket var et ledd I en rundtur som var arrangert for kronprinsen til de forskjellige steder som knyttet til St. Olavs tradisjonen I London. Kronprinsen rykket ut sammen med stasjonens mannskaper for å slukke en brann som var laget for anledningen. Brannfolkene viste også sine ferdigheter I førstehjelp. Det karer som kan sine saker. For snart 3 år siden, under London-blitzen, fikk de sin trening. Den gang var det ikke tid til å lage demonstrasjoner. De måtte henge I til de sovnet på sine poster. Fem kirker I London var I sin tid viet minne om St. Olav. Og det tradisjon at nordmenn på Olsokdagen samles I disse kirkene. Den mest kjente St. Olavs Church I Hart Street. Kronprinsen ble her mottatt av kirkens prest. Som så mange andre av Londons kirker ble den lagt I ruiner den gang tyskerne var overlegen I luften og ødela så mange av Englands kulturinstitusjoner. Kronprinsen var på den interessante rundturen ledsaget av ambassadør Kolban, sjømannsprest Ursin og andre kjente nordmenn. En rekke fremtredende engelskmenn var møtt fram på de forskjellige steder. Det ble en minnerik dag som sikkert kronprinsen satte megen pris på. En av Coastal Command stasjoner I Skottland var det forleden stor parade. De britiske og norske mannskaper marsjerte I tette rekker til oppstillingsplassen. Sjefen for Coastal Command, Air Marshal Slessor, var til stede for å overrekke DFC til 2 norske flygere som hadde utmerket seg I kampene mot tyske undervannsbåter og fly I Atlanterhavsslaget. Air Marshal Slessor uttalte sin anerkjennelse av de norske flygeres innsats. Begge disse nordmenn tidligere blitt dekorert, og denne nye utmerkelse vil sikkert oppmuntre dem og deres kamerater I den norske flygevåpen til nye bedrifter. Hans majestet kongen avla nylig et besøk ved Harrow, den berømte skolen utenfor London, hvor så mange av Englands fremragende menn, blant annet statsminister Churchill, fått sin utdannelse. Hans majestet inspiserte skolens stramme og smarte kadettkorps, som for anledningen var oppstillet som æresgarde. Kong Haakon ble etterpå vist omkring I de minnerike og ærverdige gamle bygninger av skolens rektor. Hans majestet var på turen ledsaget av den brittiske visestatsminister, major Attlee og den kjente Norges venn, Admiral Evans.